Jeg er veldig grodde igjen. Aha. Men det går fint å kjøre, det var fin. Så hvis du kjører først, så slipper jeg å få så mye sånne greiner i? Nei, du gjør ikke det, men du må gjerne drive det. Så du ser ut som en enge i bånd og hoksfelt. I bånd et hoksfelt? Ja, du ser, men jeg er litt usikker, jeg kjørte ikke så langt. Men så er det topokartet ut, ja. Går den helt opp til grusveien? Den går opp til grusveien, ja, så vidt jeg kan se. Ja, ja. Eller, jeg tror jeg ser nå at det egentlig vi så på Trondheims tid, det tror jeg egentlig er et sånt lite bekkefar. Ja. Jeg ser at det starter rett bak oss her. Ja. Men går vi inn der, stien der, den kommer opp til den grusveien? Det vet jeg ikke. Gikk vi ned der en gang? Ja. Fra den grusveien som er... Ja. Da er det i hvert fall riktig retning! Ja. Der kanskje? Rett opp der? Veien er jo opp der! Opp der, så bort der. Kjører jeg har den. Det, nå kom du litt for langt opp nå da.
For det jeg tenkte nå, det at jeg skulle kjøre og nå der hvor du står da, opp der, til underkant av den store steinen, og så ta opp der. Det er sånn som jeg klarer det hvis du står der. Sånn, ja. Eventuelt så kan du prøve å holde deg på venstre siden av den store steinen og bare blåse rett opp da. Nå skal du gøtse litt, tror jeg. Utfordringen er å komme over alle steinene, for jeg har sett med mosen oppå. Ja. Veien er jo helt oppå der, og vi er der, og du ser at det drar seg på ganske... Ja, mange høydemeter. Ja, men kan du si, hvis vi nå kjører rett den veien, så kommer vi ut på der vi var i sted. Ja, om vi bare kjører samme veien tilbake. Ja, jeg tror det også, at vi kan bare slippe oss rett ned her nå. Ja. Som vi snakket om, at hvis du gøtser, så kan du kjøre opp her, men ned kommer vi i hvert fall. Ja. Bare pass på ikke gå over styret. Ja, vi har klart å komme oss hit da. Jo. Men jeg sleit med der hvor det var steiner under mosen, ja, ja. Mosen bare bump. Det virker som at denne firetakten da liksom bare rusler og går sånn, sånn bare sånn gunk, gunk, liksom. Ja, jeg har tatt av reklusen på den her. Ja, så har vi litt av den med... Hadde den beholdt den, så hadde den vært smidigere. Ja. Ja. Men det er jo det å... Nei, nei. Bruke fin... Jo, men jeg har ikke den, det er ikke fin nok følelse. Nei, nei, men det kommer nok etter hvert det da. Faen, men sånn her skal løsne hele tiden, da. Men det er ikke der i dag. Nei. Men da foreslår jeg at vi egentlig kjører ned igjen, ja. Og så kjører vi bort veien og så opp. Ja, ja. For det er ganske, det er jo snakk om at det er en... Ja, jeg så høydekurvene, det er jo... Jo, det er jo en ting, da. Men det er jo faen sterke meg nesten en... ja... 400 meter opp i sånn terreng videre oppover, da. Ja, nei. Og så, det ene er stigningen, men det blir for... Tett. Tett. Og endelig der hvor du ser et spor, da, så er det en jævla stein der. Ja. Du ser oppi der, så ser du som det er enda mer stein, ser du? Ja. Skal vi kjøre bare rett opp dit og bare se? Det kan vi gjøre. Jeg vet ikke om jeg kommer opp dit, da. Det ser ganske fint ut, kjører du. Hvis du kommer mellom de trærne, da. Det finner jeg ut nå. Bare for å se hvordan det ser ut steinmessig sett. Bare kjøre og bare se. Til vi... Ja, på høyre siden, ja. Nei, følge opp vårt sporet her. Ja, nei, for jeg gidder ikke å kjøre inn i steinen. Der, nei. Nei. Nei, men bare oppover her. Ja, det er greit. Bare å kjøre her. Ja, det var egentlig veldig greit. Det var flaks vi kjørte de 30 meterne til da. Kjør på det.
87 grader, ja. Se her nå, da tar vi oppe og veien. En gang til, jeg hørte ikke for mine 31 000 YouTube-lyttere. Du har peiling på å kjøre. Har du fått med det på film? Du må snu deg mot meg. Ja, ja, ja. Slik at de som ikke hører så godt kan lese på leppene dine. Bjørn er flink til å kjøre. Ikke mer nå, for det ble så... Bjørn er kjempeflink. Innbilsk. Det er liksom... Nesten. I samme åndedrag som du nevner liksom Graham G. Jarvis, så blir liksom mitt navn også nevnt ofte. Bjørn burde kjøre Ersberg. Ersberg? Ja, ja. Ikke Ersch, men Ersch. Ersch. Ersberg. Glatte røtter. Ja, det var så mye da. Og du har noe i eiken også, ja. Det er mye med rotten. Ja, ja. Det er nok mange år siden av røtter, men liksom, ja. Fortsetter vi egentlig bare rett frem her da, så går vi rett på veien. 90 grader på den. Ja. Men det er jo en snakk om en, kanskje 100 meter da. Ja. Skal jeg zoome litt inn her. Det er noen som skulle begynt med briller, som ikke har gjort det enda. Ja, evigvarende marit. Nei, men det er bare prøve. Ja da. Det er kvelderen så, fordi han ikke er sterk nok. Mm. Jeg synes egentlig jeg hadde nok kult av. Men ikke... Vi går opp der, og så... Ja, ok. Her, gi meg litt plass da, for jeg må snu.
Nå er veien liksom rett opp her, altså, snakk om 50-70 meter. Det var elgmøkk. Det var elgmøkk. Jeg var så imponert at vi kommer opp. Ja. Nå har vi egentlig dratt oss for mye til høyre, så vi skal bortover. Ja, men bare vi kommer opp. Ja, men jeg tror ikke... Da må vi ned igjen. Ok, kjør hvor du vil, jeg kjører her. Det er lettere å kjøre opp her og så høyre. Jo, men vi skal ikke til høyre. Vi skal den retningen. Ja, for det er venstre også, for det er flott også. Ja, det... Du kommer bare opp og så rett ned igjen på andre siden, eller? Hæ? Nei, den stopper hele tiden. Ja.
Den der ene sånn skråen som jeg hadde, vet du, hvor jeg sa at jeg kjører opp dit, og så må jeg snu og så tilbake. Ja. Det var litt scary, hadde du falt ut der, så tror jeg det rullet helt i bånd, altså. Så da passet jeg på å ha tyngden godt på, ja. Jeg var opp der, jeg også. Ja da, men der tenkte jeg at det var greit å ha vekten. Jeg lener meg godt ja, på den. Ja, det var det jeg også gjorde. Og da blir det gjerne for mye, det var det som skjedde. Ja, ja, ja. Så da kvelet jeg sykkelen. Så jeg brukte bein jeg balanserer med. Så...
kjøre opp på veien igjen.